Yo, prepárate, mazo, brincadeira, mandinga. Velkommen til Kulturrom, et rom for kultur. Jeg sitter her sammen med Kristoffer Lo. Velkommen. Takk. All I wanna know is do they care about us? No, they På Blast, rett og slett gamle, gode Blast. Hvordan føles det å sitte med nå? Det jo første gang jeg ser den plattingen her, sånn, tror jeg. Det føles veldig, veldig trist, veldig, veldig trist. Og rart, det har jo vært masse snakk selvfølgelig i miljø om Blast og om på en måte tilstander og alle kjenner hverandre, så det blir jo det, men da den der... Jeg var på ferie i Barcelona da det kom at jeg hadde mistet skjenkebevillingen, og så la jeg ut på Facebook at liksom, faen heller ikke la dette her være liksom slutten på Blast da, så var det en del reaksjoner på det. Det var kanskje litt overdramatisk liksom, det greit at man har lyst på øl, men det man overlever en helg liksom. Men jeg på en måte skjønte at det var, at dette ikke var bra i det hele tatt, og da den der beskjeden kom på mandagen at nå det liksom slutt, da var det... Jeg fikk liksom, kjæresten min ble litt sånn der, hva det som som galt med deg i dag liksom, du virker veldig rar. Og det tror jeg bare satt en så utrolig mye større støkk i meg enn jeg egentlig var forberedt på, for dette her stedet hvor da jeg begynte på jazzlinja og spilte jazz på en måte, så startet vi etter hvert et sånn der halvveis rockaktig band som het Pelbo, og Blast var liksom det første stedet som liksom, ja, dere kan komme og spille hos på en måte, vi spilte jo andre steder, men liksom det første rockescenen vi fikk spille på, og det var liksom rockescenen som vi alltid fikk spille på en måte, og vi har hatt liksom albumrelease med Highest Kiter, vi har spilt det flere ganger med Highest Kiter, jeg hadde release på soloplata med her, jeg hadde første soloplata, jeg hadde release for Sunswitch-plate, release for Jodok-plate, jeg spilte en masse gang med Jodok, altså spilte på releasen til Ida Jensen sin første plate liksom for lenge siden her, altså så Åge Aleksandersen tribute i 2006, altså så mange ting da, ja, som er hører til her, i tillegg til da tall antall altså liksom kvelder her bare liksom på konsert eller bare for å henge, så det suger, det gjør det altså. Husker du den første gangen du sto på den scenen? Ja, jeg husker kjempegodt. Det var første gang med Pelbo. Det var før i tiden, så var det en sånn der en konkurranse som het Zoom Urørt, hvor man på en måte liksom skulle kåre, nå det jo dette Urørt finale greia hvor man kårer på en måte den beste låten eller beste bandet, men da var det en sånn kåre det beste live-bandet. Og da var vi plukket ut til å være med liksom i delfinalen her da, i Trøndelag på en måte, og skulle spille der oppe bare med liksom rockeband og metal og rockeband liksom, sånn, det var masse av i Trøndelag. Og en sånn jury som vi ikke kjente til det helt tatt, ikke sant? Og jeg husker liksom sånn der Marius Forbord fra Torch og liksom masse av disse sånn metal-folka som var der, og jeg liksom bare, ja, her kommer jeg med tubaen min liksom, og vi bare, yeah. Og så ble vi liksom, ble vi valgt, så vant vi på en måte en del finalen, og det var bare så sinnssykt surrealistisk da, for det plutselig så ble vi bare omfavnet av hele liksom rocke Trondheim på den scenen her også, som vi hadde liksom, var liksom målet å få komme og spille på, og det var bare, nei, det var veldig spesielt, altså det var liksom, og etter det så ble det på en måte bare litt som, det her er, jeg har alltid bodd i Østbyen, eller liksom på en måte på Møllenberg i Østbyen-området, så dette her har vært hjemme da, det her, ja. Det her vi har hengt, liksom. Det her er kjent folk, det her har alltid vært mennesker, og det her har spilt uendelig med konserter og sett uendelig med konserter, så... Det er rett og slett trist, ja. Det er det. Ja, det. Hvor viktig har din scenen her vært for, du har jo egentlig sagt mye om det tidligere, men hvor viktig har din scenen vært for Trondheim? For Trondheim så har den jo vært et, altså, du har en bunke scener som rommer det der alle veldig up and coming band som trenger en scene å spille på, som kan spille for 50 mennesker eller altså som alle band må gjennom, ikke sant? Og så har du de store scenene, du har liksom byscenen og du har verkstedhallen og disse scenene som tar Olavshallen og altså som tar mye mye mennesker, men det skiktet, alle de bandene som spiller for 100 mennesker eller som spiller for 300 mennesker, de trenger denne scenen her da, de trenger, fordi at da vi hadde release på debutplata til Sunswitch, så var da kom det 150 mennesker, det tar jo over 300 mennesker inne,
Men 150 mennesker på Blest ser veldig bra ut. Det kjempekult, liksom. Det masse mennesker inne på Blest. Og når man fjerner det, når man fjerner den scenen fra en kulturby som det Trondheim så fjerner man på en måte litt grann Trondheim som en by for de bandene som trenger en sån scene och dra alltså då på något sätt är det ingen grund att dra inom här och Trondheim är också en sån naturlig sån passeringspunkt på väg norröver så då liksom hvis man plötsligt ska göra det voldsomt dramatiskt och stort så plötsligt så börjar man att kutta av en sån där en naturlig stoppested på väg norröver och det inte att man ska vara så sjukt dramatisk men den 100 till 300 kapacitets scenen så det må man ha I en by. Mm. Det så viktigt liksom. Ja men det Det vi helt enige I, tror jeg, alle sammen. Men nå vil jeg vite mer om deg. Ja. Du 31 år, stemmer? Ja. Ja. Opprinnelig fra Vestby. Vestby. I sør for Oslo. Ja. Mm. Hva var det som fikk deg til å komme til Trondheim? Jøsslinja I Trondheim. Jøsslinja. Det var utrolig... Jeg gikk på Sund Folkehøyskole, som ligger I Nord-Trøndelag, Inderøy. Og det var på en måte... Hva skal jeg si? Det var liksom moskeen I Norge liksom. Det var kirken og tempelet og alt mulig. Det var jazzlinja I Trondheim. Så da jeg var ferdig på jazzlinja på Sund, så søkte man seg jo rundt, og da søkte jeg meg jazzlinja I Oslo og jazzlinja I Trondheim. Mm. Og så kom jeg inn I Trondheim da jeg skulle på en måte prøvespille en siste runde I Oslo, og da droppet jeg å prøvespille en siste runde I Oslo, fordi at jeg kom jo inn her. Det var overhovedet ingen vits I å prøve noe annet sted. Nei. Det var grunnen. Det var jazzlinja og musikkmiljø her I byen. Og så tenker man jo sikkert da at man skal jo være her I 4 år. Og så får vi se hva som skjer videre. Fikk jeg meg kjæreste og som fortsatte å studere på en måte. Hun nå snart ferdig med doktorgraden sin på NTNU. Ja. Og jeg har bare trivdes kjempegodt med musikkmiljøet her. Jeg har fått liksom være styreleder I Trondheim Jazzforum, styremedlem på Dokkhus scene. Jeg har fått liksom fått å spille masse og vært involvert. Du en viktig person for Trondheim. Nei, det vet jeg ikke, men jeg har fått lov til å gjøre veldig, veldig mye I denne byen her. Og denne byen her har alltid, selv om jeg har kommet til drassene på den her jævla svære tubaen og alt det der bråket som fører med meg på en måte, så har jeg likevel liksom folk liksom famnet om og gitt meg jobb og folk å spille med og folk å henge med og det miljøet her, det som så utrolig sånn der det har ikke noe å si på en måte folk bare liksom holder på og teknikermiljøet her liksom, som et liksom lyd- og lysteknikere som aldri har opplevd maken til I noen annen by hvor det bare liksom man sparker hverandre fremover liksom, det bare den der, det og Stereofestivalen Trondheim Jazzfestival så, det så, så mye fine ting da som har vært en av hovedgrunnene til å bare bli værende her, og det veldig fornøyd med. Du spiller jo I mange, mange band, ja. Og du veldig aktiv. Mm. Hvordan får du tid av alt der? Det jo... Ja, nei, det jo... Uffa meg. Det jo... nå har jeg på en måte naturlig måtte roe ned litt på grunn av mengden som Highscout fører med seg, da. Så det mye spilling, og man må til en viss grad være litt åpen for at ting kan skje på kort, liksom... Før I tiden så booket vi jo liksom, ja, uke, var I uke 2, og så liksom uke 49, da drar vi på turné. Det går jo ikke lenger. Nå må man liksom være litt mer åpen. Men det handler jo bare om å disponere tiden sin, og gjøre de tingene man har alltid bare gjort, prøvde å bare gjøre de tingene jeg synes gøy, og som jeg føler at gir meg energi, og prøvde å kutte ut de tingene som energisluk, da. Fordi at da ender jeg opp med å være ute på turné, mistrives, og så kommer jeg hjem og syter til kjæresten min om at jeg har vært ute på en turné jeg mistrives på, og så blir hun bare, for I faen gidder å være borte fra meg da, liksom, hvis du bare, sånn at bare det å luke litt ut og gjøre de tingene man har lyst til å gjøre, og man føler at man får noe igjen for å gjøre, det har vært det jeg har prøvd å tåle. Og så det jo, jeg gjør det jo fordi det gøy. Mm. Det er jo ultimate klisjeen, men på en måte, med en gang det slutter å være gøy, med en gang det, så det, da bare, da gjør jeg noe annet. Det alt for mye jobb. Det alt for lite penger og alt for mye jobb til at man skal holde på det, hvis man ikke, synes det jævla gøy. Mm. Og det liksom grunnen til at jeg gjør det, for det jævla gøy. Kjenn igjen din følelse. Ja, ikke sant? Men hva det mest aktuelle med akkurat nå? Akkurat nå, så vi begynner... Jeg skal til København I morgen og spille med Highscout København-Stockholm, og så gjør vi 2 kvelder på samfunnet
fredag og lørdag. Det vel kanskje første greia. Da begynner vi liksom Norgesturnéen da, som varer en stund fremover. Men neste mandag, altså mandag 17. oktober, så slipper jeg to plater på Dokkhuset, rett over der. Yay, med et band som heter Jodok, en svensk trommeslager som også bor her I byen, som heter Thomas Jermir, og en belgisk gitarrist som heter Dirk Seris. Vi slipper en live-plate fra en festival I Nederland som heter Roadburn, og en CD-boks. Rett og slett, som jeg aldri har klubbet før, som min første CD-boks da. Det blir released på Dokkhuset. Som konserten skulle jo vært her, mandag 17. så skulle vi spille på Blest, og som nå da Dokkhuset bare sa, ok, vi får liksom ta over. Ja. Så det jo fint at man kan samarbeide, men det vel kanskje det mest aktuelt med. I tillegg til å snakke høyt og lavt om at for I helvete Blest stengt. Ja. Så bra at vi sitter her nå. Ja, ikke sant? Men vet du, da har jeg Kulturrom. Ønsker jo, eller håper da, at vi kan motivere unge musikere, eller ja, artister. Mm. Hvis du skulle ha gitt ditt beste tips til de unge ut her, hva ditt beste tips? Det å holde på, liksom. Bare ikke gi seg hvis man tror på en ting, hvis man brenner for en ting, hvis man har en greie, uansett hva det måtte være, bare kjenner I seg, liksom. Det her, liksom, jeg må bare få det her ut, man bare gjøre det og prøve å dra det så langt det mulig fordi at det finnes liksom ingen begrensninger det ingen liksom det kan gå hur långt som helst da. Men du må liksom bare du må tro på det og du må brenne for det og hvis du gjør det så bare ikke gi det bare hold på liksom for det rom for alt av kultur uavhengig av hva liksom, om det kunst eller poesi eller dans eller hva, absolutt alt det rom for og det rom for nyskaping og det rom for å krysse grenser og være drøy og alt mulig så bare gjør det liksom yeah. Du, vet du, nå det jo sånn at vi sitter jo ikke I studio for Nei. Når vi I studio så har jeg et spill ja. Som heter Steffis roulette-spill mm. Men jeg har med min egen roulette Sett Oi, har du lagd? Du har lånt den av min sønn, ja. Hakkebakkeskogen, ja. Og da det jo sånn at hvis den pila kommer på rødt, da handler det om kjærleik. Mm. Det gul, oransje blir det noe da, ja. Da det et gjøremål du må gjøre nå. Ja. Hvis det grønn og lilla, så det politikk, og hvis det blå, så det ordet fritt. Oi. Og hva og så skal jeg snakke om det eller det skal du ikke Du får en utfordring. Okay, får, ja, okay, ja. Skal jeg knipse? Ja, med holde I sånt, ja. Jeg vet liksom ikke hva jeg håper på. Nei. Det funket dårlig. Der. Så. Oi, nei, en gang til. Okay, det var ikke det. Ja, det var ingenting. Nei, vent da. Jeg må liksom få til den, føler jeg. Da ble det den igjen. Der. Og fikk jeg det begge ganger med. Vi fortsetter. Rød! Kjærlighet! Jeg vet jo at du har kjæreste, ja. Og da det faktisk sånn at du skal si til kameraet, du skal si noe vakkert til kjæresten din. Åh! En liten hilsen. Ja. Det artig, for der kommer kjæresten min. Nei! Å, herlig, det artig! Da bare kom. Nå havnet du I film. Nå må du bli med. Jo, for jeg fikk akkurat utfordringen at jeg måtte si noe fint til kjæresten min. Ja. Ja, nei, så artig. Jeg snurret rundt på den der, og så kom den på rødt, og da måtte jeg si noe fint til kjæresten min. Åh. Ja, ikke sant? Takk. Men jeg kan jo si at hun der da, hun uten tvil det vakreste og flotteste menneske jeg vet om på hele jorda, I tillegg til å være det flinkeste menneske jeg vet om, og det mest omtenksomme og varme hjertet. Så Men du, tusen takk for at du kom hit. Absolutt. Takk for at jeg fikk komme. Veldig, og det her også. Veldig bra tiltak. Sånne ting må man gjøre. For det viktig. All I wanna know is do they care about